Nå skal jeg si noe åpenbart. Hi-fi er kunst. Men det er ikke alltid det blir kunstutstilling. Vi er hos Dag Alveng, som skal lage vakker kunst av hi-fi. Husk at du må trykke like og abonnere på vår kanal, slik at du kan lage flere videoer som dette. Dette er et kunstprosjekt. Hvordan skal det bli det? Jeg har alltid vært opptatt av lyd. Og så hadde jeg tenkt da å på en måte prøve å gjøre et prosjekt hvor jeg kombinerer min interesse for lyd og musikk med en utstilling. Jeg gjorde et tilsvarende prosjekt med motorsport, og det tok 12 år. Så om 12 år så må jeg vel ha rullator, så jeg håper det tar litt kortere tid denne gangen. Men jeg er nå på et stadium hvor jeg da har innkjøpt dette lydanlegget, som er på en måte et utgangspunkt da, for å rekreere lydopplevelser. Jeg har da avtaler og samarbeid med en lydtekniker, og skal gå i gang og teste lydproduksjon på dette anlegget. Planen er da at dette anlegget skal stilles ut, kanskje i et mørkt rom. Her er vi bare på absolutt idéstadiet. Motorsportprosjektet, da fotograferte jeg jo blant annet Nürburgring. Så om jeg skal lage noe hi-fi-porno med veldig sjeldne ting på et svaberg, eller om jeg skal portrettere hi-fi-anleggene, eller om jeg skal portrettere hi-fi-guruene, eller om jeg bare skal prøve å fotografere lyd, som jeg også da faktisk hadde som en oppgave for mange, mange, mange år siden. Altså, det vet jeg ikke. Dette er helt på idéstadiet. I og med at jeg da jobber med dette lydprosjektet, så når jeg hørte dette anlegget, så tenkte jeg, bedre blir det ikke, rett og slett. Du, fortell om dette anlegget. Det er jo noe egentlig Håkon Tobro som har kreert dette anlegget. Så jeg kjøpte bare dette anlegget med plug and play mulighet, fordi jeg rett og slett synes lyden var noe jeg aldri har hørt maken til, rett og slett. Men dette er jo da sibirsk lær, og så er det jo da ALE beryllium kompresjonsdrivere. Og satt opp i et stativ med en tweeter fra også ALE da. Altså hvis man skal kjøpe dette, så må man jo be herr Yamamura komme hjem til deg og bygge det. Og beryllium eksporteres ikke lenger fra Japan, så dette tror jeg er egentlig nesten umulig å få tak i. Og dette er så solid bygd at man kan sette en semi-trailer på høykant oppe her. Og så det er 30 mm aluminium. Og spikes, de er da, ikke sant, i rustfritt stål og veier en kilo stykke. Det er ikke vanlig. Helt vanlige spikes. Det er ikke de du får kjøpt i butikken, liksom. Her glir det. Nå glir det som smør, for å si det sånn. Så jeg har jo vært ekstremt heldig som har fått lov til å kjøpe dette liksom ferdig bygd. Altså Håkon Tobro har jo brukt årevis og liksom testet absolutt alt mulig. Diskanten her er jo veldig sjelden. Mellomtonen her er jo veldig sjelden. Og disse to tingene finnes faktisk i den dyreste høyttaleren i verden, Magico Ultima. Ja, det er jo samme diskant og mellomtone. Men så vidt jeg har forstått, så er dette vesentlig bedre enn Magico Ultima når det kommer til bass. Med disse sånn open baffle og disse Devor 23 subbene. Hvor mange er det man har her? Her er det 5 15-tommere. Og så er det da den subben. Dette er da aller siste generasjon av subber fra NNNN. Her kommer det en liten overraskelse. På toppen her så er det en liten boks. Og den går selvfølgelig til... Det er mellombassen. Så det store, hva er det de går til? Altså det er dual mono, altså to monotrinn i hver boks.
som går til henholdsvis diskant og mellomtone. Men det monotrin som bygget I en kasse. Da. Dette ikke en hvilken som helst konstruktør. Nei, altså det Nelson Pass, som jo også de forsterkerne de brukte på Bagic Ultimate, når de demonstrerte de. Fordelen med de at de så tyste. Og så det signalkildene spolebånd. Det blir ikke bedre enn mastertape, for å si det sånn. Når fikk du først liksom, lyst på spolebåndspiller? Nei, det var da jeg hørte det hos Leif Christensen. Altså, jeg hadde aldri hørt maken. Da skjønte jeg jo at møkk inn, møkk ut. Kilden jo selvfølgelig viktig. Og det blir jo ikke bedre enn kilden. Mastertapes, det vil jeg anbefale. Men, og særlig da Studer, altså den låter veldig mye bedre enn en Revox. Lenge syntes du at streamer ikke var godt nok, men så tok du rett og slett pengene ut av lomma og kjøpte. Jeg hadde ikke hørt denne Namestreameren. Jeg kjøpte den uhørt, usett. Men Isak Strang på Multirom, han sa at dette låter bare helt fantastisk. 555 låter helt fantastisk, og dessverre så det bare en I Bergen. Og det jeg gjorde da, det var at jeg rett og slett skrev en mail til min på en måte stereobutikk I London, Grahams. Og de pleier alltid å gi meg gode råd. Og så spurte jeg liksom, Name 555 verdt pengene? Det bedre enn liksom den jeg hadde, som var NDX, altså modellen under? Og da fikk jeg til svar at Name ND 555 en annen divisjon. Det en annen liga. Det omtrent som å kjøpe en sånn der fotballspiller av et litt dyrt karakter. Hvor mye koster den? Prisene går jo opp stadig vekk, men det 300-400 000. Ja. Denne kan du sikkert få kjøpt om noen år for noen tusenlapper, men... Men ikke sant, det blir ikke bedre enn dette, og jeg begynner å dra på årene og sånn, man må jo bare egentlig benytte sjansen, og jeg må si at jeg veldig fornøyd med hvordan den låter. Den låter faktisk bedre og bedre, og jeg sammenligner jo da med mastertape, og det veldig interessant, altså, fordi noen ganger så foretrekker jeg den for mastertape, rett og slett. Altså. Men det litt som kunst at skal det bli bra nok, så koster det også litt penger. Altså det en som sier at kvalitet koster det. Men det godt mulig at jeg kunne klart meg uten denne, men jeg kjøpte den jo da, så gjort det gjort. Et av spørsmålene dere sikkert lurer på jo hvordan det låt. Og grandiost vel kanskje den største underdrivelsen som finnes I verden når jeg sier det om dette anlegget. Vi har hørt folk si det om store Bowers & Wilkins høyttalere og sånt, og sier at det låter grandiost. Nei, det låter ikke grandiost. Dette låter grandiost. Det vel på linje med Gryphon Kodo, som jeg hørte I Danmark nå nettopp. Så det noe med den bassen. Det ekstreme bånden, som gjør at du kan bare høre på noen og 80 dB. Men likevel føle at hele orkestret kommer hjem til deg. På ordentlig. Ikke bare på liksom. Ikke bare sånn, jeg ser på den lille popfiguren der. Nei, det kommer store mennesker på besøk til deg. Og de ikke bare sånn at de står som en sånn flat ting som det. Nei, de står I dybden. Og det det faktisk bassen som gjør. Så dette skikkelig greier. Og jeg gleder meg til det blir kunstutstilling av det.